Velkommen til årets viktigste foreldremøte, og jeg tenker at dere ganske snart kommer til å skjønne hvorfor vi kaller det akkurat det. Vi gyver løs på det tema som alltid er tema på foreldremøter, nemlig barna. Og aller først så skal vi til Finnmark. Vi skal inn på et kjøkken, et hyggelig kjøkken hvor sola liksom står inn fra skrå og treffer bakhodene eller hodene til to småjenter, hvor den eldste driver og skjenker solo i glasset til den yngste. Og dette her, det er ditt minne, Sandra. Ja. Hva er det som gjør at du husker det så godt? Jeg tenker at det har nok med å gjøre at jeg ble tatt så godt imot, så under vingene, var vel en årsak til at jeg slo røtter så fort. For det lille, eller dette huset og dette hyggelige kjøkkenet, hvor du og søstra di, hun som skal bli søstra di, sitter og dingler med beina, det er liksom, du har akkurat kommet i det som skal bli ditt nye hjem. Var det flere søsken i omløp der, eller? Ja, de var to biologiske søsken der. Mm. Så hun midterste, som da var yngst hele tida, var litt sånn småskeptisk til at det kom en enda yngre en. Men det gikk helt strålende etter hvert, det gjorde det. Du er helt klart en sånn solskinnshistorie. Ja. Hvor det bare alt gikk på skinner, og alt gikk på skinner. Tenk på det. Ja. fordi vi skal videre da sørover til Vestlandet, til Hardanger. Og nå titter vi inn på et bad. Og der står det ei jente på 6 år som driver og skifter på en baby. Og søsknene hennes da, som er yngre enn henne, de står og drar henne i t-skjorta for de vil ha mat. Og nå kjenner jeg at jeg blir bare sånn på gråten av å snakke om det, men det er deg, Anne-Lene. Det var ofte sånn. Hvorfor det? Nei, det var veldig vanskelige forhold i heimen min, og vi var veldig mange. Jeg hadde mange yngre søsken, og foreldrene mine var til tider ganske ustabile. Så ofte så hendte det at vi sto opp på morgenen alene, og jeg måtte stille i stand frokost og mat og organisere for å få ballen til å rulle, rett og slett. Husker du hva du drømte om der du sto og baska med småsøsken? Altså, når du er bare 6 år gammel, så er det litt vanskelig. Du står ikke der og reflekterer over på en måte, og dette drømmer jeg om. Men jeg hadde vel nok mange tanker og ønsker om å på en måte kjenne på en slags frihet, eller å rømme litt. Kanskje bare å få slippe litt fri, og det å få leke fritt uten å hele tiden være omringet av søsken som maste og trengte omsorg. Det tredje minnet vi skal finne fram, da tar vi turen til Vestfold, og så ser vi en bil som akkurat svinger inn på et fremmed tun. Og ut av bilen så hopper det en gutt på 7 år. Han er full av forventning, for nå skal han og moren og faren og broren hans hente den jenta som skal bli søsteren. Han tenker det er kjempestilig. Altså, den første som kommer løpende, det er ikke søsteren, men en hund. Og gutten syns at den hunden smiler, og han tenker at det er et godt tegn. Og når han kommer inn i gangen, så skjønner han at det var nok det. Fordi ned trappa kommer den vakreste søsteren denne gutten noen gang har sett. Og Mats, hvilke forventninger har du akkurat da? Nei, jeg husker jo egentlig bare den turen der og det første møtet, som at det var noe jeg gledet meg veldig, veldig, veldig mye til, da. Jeg var jo så privilegert at jeg skulle få en ferdig søster, på en måte, inn i familien, som var nesten like gammel som meg. Så det var rett og slett å få en lekekompis, da, inn i familien. Og den hunden, det er ikke bare at jeg husker at den smilte, den smilte. Den smilte, ja. Hunder smiler? Det var, nei, og det var en spesiell, den smilte. Det var en spesiell hund. Men etter hvert da, så kom jo søsteren, hun ble jo med hjem. Jeg vet at du tenkte noen ganger at det var akkurat som hun kom fra en annen verden. Det er klart at det å få inn et barn, selv om hun var fra Norge, så var det en opplevelse av at det barnet var litt som fra en annen del av verden, egentlig. Hun kunne jo ikke på en måte de samme tingene som jeg tok helt fint. Alt fra
fra det å spise samlede måltider sammen. Eller som jeg synes var rart, var at hun kunne ikke synge. Og det synes jeg var veldig, veldig, veldig rart da. Fordi at det kunne vi på en måte. Ja, okay. Følte dere noen gang at dere var annerledes? Var det noen sånn sak rundt det på skolen for eksempel? Det var veldig ofte sånn, og Jan-Lene kan ikke bo hjemme fordi de er så mange søsken, eller det er ikke så enkelt for henne å bo hjemme. Eller, ja, veldig mange kommenterte jo kanskje mer på oppførselen min, eller at jeg var litt annerledes enn det. Var du et krevende, utagerende barn, syns du, når du tenker tilbake? Ja, det var det. Var det. Jeg tror jeg hadde veldig behov for å skille meg ut i mengden, og det gjorde meg på en måte ingenting å få kjeft, fordi da fikk jeg i hvert fall oppmerksomhet, selv om det kanskje var feil oppmerksomhet. Så ble jeg sett, og det var veldig viktig for meg. Mm. Sandra, du, hvorfor kunne ikke du bo hjemme? Nei, min mor, hun var alkoholiker. Mm. Så hun kunne rett og slett ikke ta vare på meg. Men du har beholdt, eller du beholdt hele veien kontakt med moren din, ja. Den biologiske moren? Mm, jeg gjorde det. Hadde kjempefint forhold med henne. Hun var jo også ganske reflektert, vil jeg påstå. Veldig flott dame som innså at jeg ikke kunne bo hjemme etter hvert. Mm. Kanskje ikke de første årene, men etter hvert så gjorde hun det. Og så har jeg jo i voksen alder blitt fortalt av mine fosterforeldre, som fortalte meg at hun hadde ringt en kveld da hjem til dem, og takket for at de tok så godt vare på meg. Og det kjenner jeg i dag er utrolig godt å ha med meg videre. At hun gjorde det? Ja, at hun gjorde det. Ja. Mm. Hva var det ved deres fosterforeldre, eller nye foreldre, som gjorde at dere falt til ro? Jeg har aldri følt meg som ikke deres barn. Det har føltes veldig, veldig naturlig. De har opptrådt som mine foreldre på alle måter. Jeg har fått like mye kjeft som alle andre. Jeg har fått lov til det samme som alle de andre. Jeg har aldri blitt forskjellsbehandlet. Og de har vært veldig, veldig tålmodige. De har vært veldig åpne om min situasjon. Åpne for at det er lov å være lei seg over slike ting. Og det er lov å snakke om det hvis man har lyst til det. Og, ja, mm. det Hvordan var det for deg? Hva var det, hvilke egenskaper var det de hadde? Det aller viktigste var jo de faste rutinene. Og de rammene, og at de satte grenser, det var veldig viktig for meg. I og med at jeg ikke hadde på en måte etablert vanlige normer og verdier som kanskje mange andre barn ble opplært til å lære i hvert fall, så var det helt ukjent for meg. Du ble ikke irritert da? Jo, jeg kunne jo bli irritert, men samtidig så hadde de forståelse for at ok, da kunne dette her bli en liten prosess, men så jobbet vi oss igjennom det, for de var veldig tålmodige, og de gav aldri opp, uansett hvor mye motgang det ble, så har de alltid stått på, og ja. Hva var det fineste med å få den søsteren? Det fineste var jo, det er jo som å ha med seg en hjem fra barnehagen eller skolen da, hver eneste dag, hele tiden. Til evig tid, liksom. Og det er jo helt nydelig. Jeg tror nok jeg har blitt et helere menneske av den opplevelsen. Og det tror jeg nok som voksen at det er det viktigste ved dette. Uansett hvor mye jeg tenker at det har vært tøffe tider, og det har vært vanskelig å se foreldre som har vært lei seg, og det har vært mye som har vært vanskelig opp igjennom. Mm. Men jeg har aldri tenkt at jeg ikke ville hatt søsteren min. Nei. Mm. Hva med dere? Altså, det er jo da mulige fosterforeldre som sitter og ser dette programmet. Mm. Hva tenker du det er viktig å si til dem? Jeg tror det er veldig mange som er redde for å hive seg ut til det. Det er veldig mange som er redde for at de ikke er psykisk sterke nok, eller fysisk sterke nok for den slags skyld. Jeg tror mange tror at de ikke er robuste nok, eller at de ikke kan være gode nok. Og tenk om jeg feiler, og tenk om jeg ikke klarer å på en måte redde dette barnet, eller det søskenparet. Men det tror jeg er liksom litt feil, for veldig mange av de barna der ute som trenger en ny hjem å flytte i, de er kanskje veldig svekka, veldig såret og har fått veldig mye knust i livet sitt. Det er ikke så utrolig mye som skal til for å
på en måte gjøre det bedre for et barn som er såpass svekka. Mm. Hva tenker du det er viktig å formidle, Sandra? Å få bare være et barn og vokse opp i et hjem. Det er det de trenger. Det var det jeg trengte. Det var det hun trengte. Det er som hun sier, det er ikke så mye som skal til. Vi kan ikke endre verden, men vi kan gjøre en forskjell der vi kan. Jeg tror ikke så mange fosterforeldre burde være så redde for å ta på seg det oppdraget i likhet med det hun sier. Mamma sa at i går når jeg pratet med henne at jeg skulle hit, så sier hun ja, hadde jeg vært 10 år yngre så skulle jeg ha tatt 4 til. Så for dem har det vært, ja, jeg ville ikke vært foruten dem, og dem ikke uten oss. Jeg sitter og tenker at hvis man har lyst til å bli fosterforeldre, så handler det noe om å bare gå all in når man først gjør det. Ja. Jeg husker at mine foreldre og liksom folk rundt og sånn har vært så opptatt av at ja, mine foreldre var jo så, de hadde så mye ekstra kjærlighet å gi, liksom. Så det er derfor de har gjort det. Men jeg tror ikke det handler så mye om det. Og det, for det er jo sånn med egne barn også, at det er ikke sånn at hvor mye kjærlighet du har å gi er på en måte konstant. Man får bare mer kjærlighet jo flere barn man har. Og jeg tror at hvis man gir seg hen til de barna man får inn i familien, så har man nok kjærlighet å gi. Min familie i dag er jo veldig åpen om ting og veldig glad i å snakke om ting. Jeg har lært veldig mye av det egentlig. Det har vært alt fra rei opp senga til å være en positiv person som tør å være åpen og ærlig om alt og ingenting. Første gangen jeg skulle møte Monica Atle, så var jeg veldig stresset. Fordi jeg hadde veldig sånn negative tanker om tenk om de ikke liker meg, eller tenk om jeg må flytte igjen. Men når jeg kom, og Monica bare åpnet døra med et smil, og det var bare så avslappende. Vi spiste jo taco og sånt, og det var sånn skikkelig familiestemning, og jeg kom veldig lett inn i familien. Og det er jeg veldig takknemlig for. Jeg kjenner nå at etter jeg har flyttet i fosterhjem, at jeg har masse planer og masse jeg vil gjøre. Da er vi klare igjen med nye gjester i stolen, og vi begynner med politiet. Kristian Tangen, du jobber i Kripos. Kan ikke du si litt om hva politiet ser når de blir kalt ut til hjem, hvor det også er barn? Det finnes forskjellige scenarier. Et typisk scenario er jo det at politiet blir kalt ut fordi noen har meldt fra om støy, eller at noen i familien har ringt inn og trenger hjelp. Og så kommer vi til stedet og kanskje kan se en familie i krise, kanskje det har vært vold, kanskje rus, psykiatri, hvor også barnet typisk sitter på soverommet og er vettskremt oppi det hele. Eller at vi kommer dit i andre sammenhenger som har med andre forhold å gjøre, og så ser vi at barnet lett og slett ikke har det bra, eller at hjemmet er ikke egnet for barnet å være hjemme. Ja. Men hva gjør politiet da? Vi har jo meldeplikt til barnevernet. Mm. Så når vi ser at barnet ikke har det bra, så er vi pliktet til å melde fra til barnevernet, og da samarbeider vi med dem om å løse situasjonen best mulig for alle. Er folk flest pliktige til å melde når de opplever at unger ikke har det bra? Alle er pliktige til å avverge lovbrudd mot barn. Om det er å ringe politiet eller om det er å ringe barnevernet, det varierer fra sak til sak, men alle er pliktige til å varsle. Mm. Men vi i politiet, vi er pliktige til å varsle barnevernet. Mm. Går det an å si noe generelt om hvem disse barna er? De kom fra alle samfunnslag og alle adresser og alle deler av befolkningen, rett og slett. Så det kan være akkurat... Det kan være hvem som helst, det kan være naboen din, det kan være hvem som helst. Mm. Mm. Altså, Liv Gulliksen, du har jobbet som psykolog i over 40 år og har masse bakgrunn da, både i PP-tjenesten og barne- og ungdomspsykiatrien. Hvilke barn er det som trenger et nytt hjem? Det er barn som ikke får det de trenger i sin opprinnelsesfamilie. Det er de barna som ikke får den trygghet, stabilitet og ro de skal ha for å kunne utvikle seg
ut fra sine forutsetninger. Hva er det de trenger da? Først og fremst så trenger de voksne som kan være voksne. Voksne som kan påta seg de oppgavene som det ligger i en foreldrefunksjon. Du vet at dette barnet skal ikke du kreve lojalitet til, men det er du som skal være lojal til barnet. Betyr det at barn skal få lov å være barn, og voksne skal være voksne? Ja. Og ikke sånn midt imellom, eller litt barn og litt voksen? Noen ganger så leker vi med ungene, og da skal vi gjerne få lov til å være barn og tulle og tøyse. Men i viktige sammenhenger, som omhandler daglig drift av familien, og når det er alvorlige følelser, og du har ungen kanskje har det vondt inni seg, da skal de voksne være voksne. Men vi skal godt kunne leke og tulle. Liban Alas, du er barnevernskonsulent på Alna, eller i Alna bydel i Oslo. Hva skal til for at et barn blir tatt ut av hjemmet? Det er når barna opplever en alvorlig mangel av den daglige omsorgen, og at barnas fysiske og psykiske helse og utvikling er i fare. Men det er ikke barnevernstjenesten som tar beslutning, det er fylkesnemndene og rettsapparatet som tar de beslutningene. Så det går alltid gjennom rettsapparatet? Det går alltid gjennom rettsapparatet. Men hvis det da kommer til at det blir et vedtak, lille Per skal få et nytt hjem, jobber dere liksom med å matche lille Per med de ideelle foreldrene, og i så fall, hva ser dere etter da? Vi ser etter, for det er jo lille Per sin behov, å finne noe som kan vavne og kan hjelpe Per med de behovene Per har, og finne et riktig hjem. Men før en omsorgsovertagelse eller omsorgsovertagelse er i prosessen, så er vi også pliktet til å undersøke om andre enn mamma og pappa i nettverket som kan passe på og gi omsorg til Per. Så dere leter først i familie og nærmiljø? Hvis foreldrene samarbeider om det. Men når politiet samarbeider med barnevernet, det har jo du vært med på i en årrekke, går det an å si noe generelt inntrykk? Hva slags etterlatt inntrykk gir barnevernet når de skal håndtere sånne veldig vanskelige saker som de står oppe i hele tiden? Oi, ja. Jeg opplever å ha hatt veldig godt samarbeid med barnevernet. Altså når samarbeidet mellom politi og barnevern er godt, så er det virkelig godt. Mm. Jeg synes jo barnevernet har en vanskelig oppgave. Jeg synes de har en tøff oppgave. Jeg synes de gjør generelt en veldig, veldig god jobb. Tar veloverveide, grundige avgjørelser og vurderinger. Du møter jo også ofte fosterforeldre. Hva slags inntrykk har du av den jobben fosterforeldre gjør? Mitt inntrykk er jo det at egentlig at de er med å redde liv, rett og slett. Ikke død og liv, men at de rett og slett redder et fremtidig godt liv for disse barna. Jeg har sett både kortsiktig, veldig kortsiktig forbedring, og langsiktig. Noen barn er møtt flere ganger over år også faktisk, altså avhørt dem flere ganger. Og det er ganske gøy altså, og det er ganske sånn godt å se både det samspillet som barnet har med fosterforeldre, hvor godt det kan være da, å se, samtidig som jeg ser også så utrolig stor forskjell på barnet. Fra å være i en kaotisk situasjon der kanskje ikke noen ting er på plass, og barnet er utrygt, til et år etterpå, et halvt år etterpå, barnet kommer og er i gåsehudene som barn flest. Beredskapsforeldre og fosterforeldre har vært mennesker jeg virkelig har vært imponert av i mitt møte med barn som er vanskelig da. Virkelig. Det er godt å høre. Særlig fordi vi nå skal ta inn neste pulje, hvor det er da fosterforeldre og et par som drømmer om å bli det, som vi skal møte. Vi er en helt vanlig familie. Hvis fosterhjem skulle vært spesielle på ting, gode på ting eller i det hele tatt, så kunne ikke vi blitt fosterhjem. Altså, når de leter etter fosterhjem som er normale, med litt ekstra kjærlighet, omsorg, trygghet, ha plass i huset. Det er det jeg kjenner på med denne jobben, at hvis vi har klart å ruste henne til å klare seg selv den dagen hun flytter ut herfra, at hun skal få et vanlig, normalt, greit liv etterpå. Altså, jeg tror ingen andre jobber kan måles med det. Andre jobber kan du av og til gjøre litt halvveis. Men denne jobben kan du ikke gjøre halvveis. Noen ganger har de til og med sagt at det er litt egoistisk det å bli fosterforeldre, fordi at det er godt for oss å dele.
Men vi tror på det. Vi hadde en helt bevisst tanke om det overfor guttene våre når vi valgte å bli fosterforeldre. At vi ønsket og håpte å lære guttene våre at det var godt å dele. Det gir mening, det å dele og det å bry seg. Og mening er godt. Mening er helt avgjørende for at vi skal ha det ok. Så det blir en sånn motsats til denne selvrealiseringen og individualismen. Som jeg tror folk bare får det vondt av, eller folk kan til og med bli syke hvis de blir for opptatt av seg selv. For ingen blir lykkelig alene. Bjørnar Bakker, du har opplevd at du sitter i godstolen, leser avisa, tenker du får en rolig kveld, herlig, og så ringer det på døra, utenfor står det en 14-åring, og spør om kanskje han kan få lov til å bo hos deg. Mm. Hvordan er det? Det var jo litt spesielt, men det var fint også. Det var jo en tillitserklæring. Han kjente jo meg godt da. Jeg hadde jobbet en del med moren hans og faktisk med han også. Og så var det en påske han, som det gikk veldig gærent hjemme. Og så da banket han på. Så jeg ringte selvfølgelig moren da, snakket med henne og sa at han var hos meg. Og det var greit for henne, fordi hun også, det var det jo kjært seg litt. Mm. Og så tenkte vi sammen, han og jeg, fordi han var jo ganske stor, han var nærmere 15, at når påska var over, så skulle vi ta kontakt med barnevernstjenesten og snakke litt med dem om hvordan vi skulle løse dette, eller hvordan veien ble videre. Og så ble det sånn at barnevernstjenesten trengte litt tid. Det gikk vel en uke eller to, og så ble vi innkalt på møte igjen. Og da han hadde allerede sagt til meg, hvorfor kan ikke jeg bare bo her? Hvorfor kan ikke bare fortsette sånn det er nå? Og så var jo det en av de tingene han tok opp med barnevernet etter eget ønske da, så lurte på om det var en mulighet. Han har funnet sitt eget fosterhjem faktisk. Han gjorde det faktisk. Ja. Da var du enslig. Da var jeg enslig. Så det betyr at enslige kan også bli fosterforeldre? Det skjer. Men så heldigvis da, så fikk du etter hvert en kjæreste og en samboer, Jarle. Ja. Mm. Og da gikk det jo ikke bedre til enn at dere begynte å ha en 7-åring av og til hjemme i helgene som sånn avlastnings... Helgeforeldre, eller? Jeg jobbet da på et barnehjem, Heggelig barnehjem, Kirkens Bymisjon. Mm. Og så kom han dit, og da var han 4 år. Så da ble jeg veldig godt kjent med han der. Og så fulgte jeg han opp ganske mye, var mye sammen med han, helt opp til han var 14-15 år. 14, og da flyttet jeg inn for fulltid. Så da ble dere fosterforeldre for han? Da ble vi fosterforeldre på han. Akkurat. Det har gått bra, da? Gått kjempefint. Det har gått veldig fint. Janike Rype. Du har en datter på 21 år, og så i tillegg så har du 2 fosterdøtre som begge er 13, og den ene av dem er du faktisk tante til. Ja. Ja, det kalles nettverksplassering. Kan du si litt om det? Nettverksplassering er jo i utgangspunktet at man ønsker å plassere et fosterbarn i nærmeste nettverket, da. Og det kan være blant skole, venner, trenere, og så videre. Eller familieplassering som det vi har. Og vi bodde også i nærmiljøet da, sånn at hun kunne fortsette å gå i samme barnehage da. Hva er det man tenker er fordelen ved å gå til nærmeste familie? Det er veldig mange fordeler. Barnet får beholde sine slektninger, familie, nært seg. Og de får også beholde det barnet da, som kan forsvinne ut av slekta hvis den må flytte til en annen by, et annet sted. Hvor gammel var din niese da hun kom til dere? Hun var 6 år. Ja. Ja. Og da var min biologiske datter 13 år da. Mm. Og da hadde vi jo allerede et fosterbarn som hadde bodd hos oss i 3 år før det da, som ikke er i familie. Gikk du og mannen din på noen kurs før dere ble fosterforeldre? Vi skulle egentlig få det fosterbarnet ganske fort, så vi rakk ikke å gå på et sånt ordinært kurs. For apropos kurs da, så sitter det et ektepar her som nettopp har vært på kurs hvor dere liksom har lært, eller dere er jo interessert i å bli fosterforeldre, og da, hva lærte dere på kurset? Ja, det var veldig mye forskjellig. Vi lærte om tilknytning og om barn som har det vanskelig, men som ikke er vanskelig. Mm-hmm. Vi lærte mye om oss selv. Vi fikk et bilde av hvor mye kapasitet vi har. Hvor mye omsorgsevne gjorde vi må det? Ha. Ja, men altså, ja. Men blir du helt overveldet da, eller? Det er en modningsprosess. Altså, du har tenkt at du har lyst til å bli det.
Men så får du høre veldig mange historier, og du får tid til å tenke, og du må gå også gjennom ditt eget liv egentlig, og hva du har vært gjennom. Og det er mange i løpet av prosessen som, ikke mange, men noen, faller faktisk fra, for de finner at dette er faktisk ikke noe jeg har kapasitet og heller kanskje evne til å gå inn i. Så det, jeg vil si at det er et kurs hvor du skal modnes og finne ut til slutt om dette er noe for meg. Da. Ja, men er dette et langt kurs? Det er to helger, både lørdag og søndag, og det er kvelder, og det er ganske intensivt over to måneder. Altså, blir dere utfordret som par? Om vi blir utfordret som par, det vet jeg ikke om jeg vil si, men at jeg måtte utfordre meg selv som enkeltmenneske i større grad, at jeg måtte kjenne etter hva er historien min, hvem er jeg, hvilken ryggsekk er det jeg har med meg. Og vi kommer fra en familie som har opplevd tap, store og små tap. Og det å kjenne litt, hva har det gjort med meg, og i hvilken grad kan jeg på en måte åpne for andres tap, da? Så jeg vil heller si at det kanskje har gjort at vi har måttet dypdykke litt i oss selv. Mm. Mm. Men kommer det ikke til overflaten kanskje at man har litt forskjellige utgangspunkt for å ville dette, eller kan man ikke begynne å krangle, for eksempel? Vi har jo snakket om dette her før vi begynte på kurset, og vi snakker om hva er det vi vil bruke resten av vårt liv til. Mm. Og da er det et livsvalg for oss. Altså, vi har jo snakket om det at hva er det vi vil bruke de neste 10 årene, 15 årene, 20 årene på. Og da kan vi fortsette å jobbe og sånn. Eller så kan vi si at vi synes at barn gir oss såpass mye, og vi føler at vi har en base nå som fungerer såpass bra. Selv om vi har 4 barn i dag, og 2 har flyttet ut, da, så føler vi at vi har mye å gi. Og da ønsker vi å gjøre det, og da gikk vi på kurs for å finne ut hva dette er, og vi lærte jo selvfølgelig veldig mye om det som vi ikke hadde tenkt på forhånd. Da. Mm. Men dere kunne jo bare fått en unge til. Selv, hva er det som gjør at dere har lyst til å ta dere av en som allerede finnes? Altså, jeg kunne jo godt ha fått en unge til. Men Hans var ikke så veldig klar på å sette enda flere barn til verden når vi hadde 4 egenproduserte. Da var det, vi måtte gå gjennom en liten runde der for å se litt på den i forhold til verdivalg, at kanskje vi kunne heller være noe for et annet barn som ikke har det så greit. Så det handlet litt om et verdivalg egentlig. Så det var kanskje jeg som måtte modnes litt i at det var det vi hadde snakket om, at i livet vårt så kunne det godt være et element. Det betydde da, eller jeg har skjønt at det betyr, at i den pakka så er det også en liten ingrediens som kanskje er ganske stor, nemlig at noen fra barnevernstjenesten kommer hjem og studerer slik lever deg der. Mm. Og dere liksom, de har med forstørrelsesglass og liksom kikker på dere, og hvordan var det? Ja, jeg var veldig spent før de kom, og vi hadde jo vasket hus og passet på liksom, at det så sånn rimelig greit ut. Da. Ja, det var mer enn rimelig greit. Det var, ja, skikkelig shina. Det var shina. Men selvfølgelig, de kommer og ser at det er mulig at noen kan bo her, og det er det. Men de var nok mest opptatt av å bli kjent med oss. Ja. Så det var jo en samtale, og jeg synes det var en veldig ålreit samtale. Så det var en start, men det har jo vært flere besøk, for å si det sånn. Men hva har de å sette ikke sant? De bryr seg jo ikke så veldig om de hybelkaninene, kanskje. Det er jo ikke det de ser etter, har jeg skjønt. Men var det noe de observerte de noe som? Ja, de var rågod på observasjon. Det de kunne se når de kom hjem og barna våre var hjemme, det var jo hvordan vi var da i en sånn overgangssituasjon med barna til stede. Og jeg skal være ærlig at når både faren min og kompisen til sønnen min dukket opp som egentlig ikke var planlagt, så kjente jeg at pulsen steg, for det var jo litt sånn utenfor hvordan ting skulle være. Men de så jo helt andre ting, og ga oss tilbakemelding på det etterpå, som vi har måttet korrigere litt da. Og det var jeg veldig overrasket og ydmyk over at de så. Jeg tenker på dere som har lang fartstid da, som fosterforeldre. Har dere noen råd til disse som nå står i startsgropa og skal kaste seg ut i den gleden og det ansvaret? Først og fremst tenker jeg at dere som par, at dere har bra dialog om det som skjer. Mm. At dere snakker sammen. Hvis det oppstår noe, så ta imot den veiledningen som tilbys. Som du sa, når du kommer folk hjem, så får du litt annet blikk, du får noen andre spørsmål, du får kanskje mulighet for å justere deg litt. Mm. Fordi at det er klart, det å få et nytt familiemedlem inn i huset, det,
det er jo, altså det skjer noe, ikke sant? Og da, det skjer også noe med dere. Og så en annen ting, tenker jeg, som også var veldig fint, det var å ha bilder fra den tiden de, det barnet har bodd hos sin biologiske familie. Mm. Og spesielt leker og ting som har betydd veldig mye for det barnet, det var noe som var veldig viktig for mitt tantebarn å få. Men er dere klare? Ja, helt klart. Mm-hmm. Ja. En dag. Ja. En vakker dag. Mm, en vakker dag. Ja. Og hyggelig. Jeg tror ikke de forstår egentlig hvor mye det betyr for oss. Jeg skylder dem livet mitt. Jeg har aldri følt meg som et fosterbarn. Ikke den dag i dag. Det er det mest naturligste å tenke at det er mine foreldre. I voksen alder, faktisk. Så satt vi og pratet, og så sier jeg til mamma, tenk hvor jeg hadde vært, hadde det ikke vært for dere. Nei, jeg vet ikke hvor vi skulle vært uten dere heller, sier hun. Hvor vi skulle vært, så sier jeg med mamma. Jeg kunne jo ha endt opp hos en annen familie. Å, herregud, nei, jeg tenkte bare at da hadde ikke du vært født. Det er mange som sier at, å, men du kan ikke gjøre en forskjell. Du kan ikke ta på deg hele verden. Du er bare en dråpe i havet. Men du kan gjøre forskjell for én. Og det tenker jeg er veldig, veldig viktig. De er og blir mine, og jeg er veldig, veldig glad for det. Kjetil Ostling, hvor mange barn er det som akkurat nå sitter og venter på å få et nytt hjem? Akkurat nå mens vi sitter her, så er det nesten 300 barn som venter på et fosterhjem. Og det betyr at vi har et stort behov for å få tak på flere fosterforeldre som kan stille opp for disse barna som nå venter hver eneste dag på å komme i gang med å komme videre med livene sine. Men barn, hvor er øvre aldersgrense? Nei, barn er man jo frem til man er 18 år, og vi trenger fosterforeldre som kan ta imot barn som er nyfødt, og også ungdommer nærmere 18 år. Ja. Hvorfor haster det så fælt? Det er sånn at disse barna de lever sine liv hver eneste dag, og denne ventetiden kan jo utgjøre en stor del av livene deres. Og det, barn trenger stabilitet, trygghet og det å kunne tenke fremover og bli trygg i en familie. Og det å komme i gang med det, det haster for alle barn. Mm. Hva er det disse ungene, ungdommene har mest behov for? Barn og unge som har behov for et fosterhjem, de har mest behov for å møte voksne som kan ta godt vare på dem i trygghet, stabilitet og kjærlighet. De samme tingene som alle barn trenger. Hva vil du si til de som sitter og lurer på om de skal ta på seg denne store, gode og vanskelige oppgaven? Jeg kan si at det ene er at disse barna har et stort behov, men det å være fosterforeldre kan gi enormt mye tilbake til familier også. Det er en veldig verdifull jobb for samfunnet, og det er en helt uerstattelig verdi for disse barna som trenger det. Og vi vet at det er veldig mange familier der ute som har overskudd og ressurser til å kunne ta til seg et barn og gi omsorg og trygghet. Mm. Håper de lytter. Det får jeg håpe. Mm. Thank you.